To barskjeer. Demerara-sukker hvis du bruker det. Ikke så søtt som vanlig brun farin, så du kan bruke litt grann på den da. Så tar vi kaffe. Ja, grunnen til at vi tar den rekkefølgen her, det er at vi vil ha det på spareplass i whiskyen varmest mulig når vi skal, skal røre ut sukkeret. Når vi tar i brennevinet, så kjøler vi den nødvendigvis litt grann ned. Så det meste får du rørt ut med en gang her. Noe blir igjen, men det smelter ganske fort. Så tar vi 4 cm med irsk whisky. Her bør det være, som sagt, irsk. Du lurer ingen med å bruke skotsk whisky her, for den passer nemlig ikke så godt i kaffen. Så bruker vi bare barskje for å dempe fallet litt her. Så stopper vi litt før vi kommer opp til kanten, for den har tendens til å vokse litt. Her ser du, jeg får et helt klart skille mellom kaffe og fløte. Bruker du topping, så vil den dette ned. Skulle vi hatt noe dryss på toppen her? Skal vi nå dele dere? Ja. Noen gjester er vant til å få kanel på toppen. Passe, kanskje. Originalt var det ingenting, så det ene kan være litt riktig. Nå vil jeg blande seg når dere bruker sugerør her. Og dere får litt feil smak på nå, så dere burde egentlig hatt det gjennom hver. For å drikke den av fløten. Noen bruker jeg cappuccino-dryss på Ariers. Noen bruker jeg brunt sukker. Hvis du bare bruker fløter her, så vil brunt sukker falle igjennom. I hvert fall ikke sånn som jeg fikk i Spania en gang. Da fikk jeg verdens største kremtopp, og så cocktailbær. Det er et juletre, og så skal vi begynne å spise det.